Hello Kitty! Hey, is it up to the other team? Andromeda. Oh yeah. In New York. Hello. What am I here? Post, hoor, post. Snatch that, ja. Ja. Hvor vi hen? Hvor skal vi hen? Hei, om hunden! Ja! Hallo, det gutt som snakker til deg! Ja! Det gutt som snakker til deg! Kom an! Leitor! Ja!